Hei, mitt navn er Tommy Aslaksen. Jeg er personlig trener, uteentusiast og ekspertskribent på bratrening.no. I dag skal jeg vise elghups, som er langrenn uten ski, egentlig. Perfekt å gjøre på steder som ikke har fått snø enda. Finn en bakke som er ikke altfor bratt, så du ikke blir stiv. Gjør den gjerne som intervaller. Simuler langrennsteknikken, både med føtter og med bein. Det vil si, få foten godt fram, land på æren, og godt fraskyv med armene. Les om det her og masse annet på bratrening.no. Mitt navn er Tommy Aslaksen. Tommy, multisport.com.